Fala mesmo. What's your hand? Check it. Oh, vê se me do squad, you. Oh, fan, det er ikke bra. Hva sier du? Og alle har vært for over 300, fy faen. Ja, og vi har en widow. Eller han som... Hva faen, ok, så de to vil ikke ha en Torbjørn? Skudd. Åh, nei, jeg skulle ta meg puppet. God. Jeg er hjemme. Hold dere i livet. Ok, det er ingen av dem som har prøvd seg på flanken. Åh, fy faen, jeg blir hacka. Matteo blir hacka. Asj. Kødder du med meg? Vel, turret min er borte. Så... Jeg fikk en pick. De har Reaper. Ja, det vet jeg. Vi må få en pick til, så er vi safe. Oh my god. Jeg klarte ikke, sorry, han ble fucked kill av Mercy. Ok, det fikk to. Han ble pocket til av Mercy, jeg kunne ikke gjøre en dritt. Og den forsamlet. For vi har dobbelt support. Åh, jeg får cancer. Vet du hva, jeg skal bare litt unnsatt mens jeg er her. Hva er det nå? Hvor mener du at du ler? Se, ikke se på meg nå. Nei, de gjorde ikke det der. Jeg er jævlig morsomt å gjøre det. What the fuck? Hvor er det du gjør det? Ah, han står der! Nei, jeg skal ikke gjøre det. Jeg blir hacka. Kan den sånne slutte å hacke? Jeg kunne ikke heale, jeg ble 1 PA. Nei, hvorfor har du ikke Mercy? Jeg var kard. Hvorfor skal alle bli til Hanzo? Ole, hva faen skjønner du? Ah, jeg hater Limits. Kan dere bare distrahere? Bare distrahere. Yay! Ah, jeg ble i hvert fall ikke solult da. Wow. Klassisk! Alle. Åh, oh shit, den der var klassisk. Må vi få plept igjen, ass. Fuck in by me. Vet du hva, jeg går cunt mode activated. Chunkra? Og så er meg igjen. Hvordan er Chunkra cunt? Karl, er du sikker? Karl, se på teamet nå. Jeg vet det. Jeg innså det jævlig raskt. Bro. Pass på bak dere. Bak dere. Det er på andre siden. Jeg blir god. Jeg bare skyter bomberne, så... Åh, oh, nei. Mercy har litt liv. Nei, du... Lucian har jævlig lite liv. Åh, jeg trickshotta han. Åh, get wrecked. Teabag. Sånn. Sunburn er her. Phantom. Vet du hva jeg skal gjøre? Hva da? Neste gang hun går på den jævla trappen her. Du er så skikkelig trigger. Du bare, neste gang? Ja. Du er så skikkelig. Neste gang kommer du til å angre på at noen jævlig... At dere noen gang prøvde det på meg. Fordi jeg er kongen av cancer. Du er kongen av cancer, hyggelig. Holy shit, han traff meg. Jeg har ført det. Junkrat, la Matteo være på henne, bare Matteo. Splittere. Matteo er bare på henne. Ok, greit. Åh, soldier save over. Det er ikke noe for Matteo. Faen, det er jævlig bra plan, mamma. Det er det beste jeg noen har sett i mitt liv. Jeg vet det, men det er ikke så viktig, så. Ah, vi ulta henne, faktisk. Jævlig tar. Vet du, jeg hater den jævlig bitchen. Sånn, ok, nå kommer det snart å bruke den. Erasen! Sånn. Fuck it, boys! Look at this! Gutta, skal jeg gå Torbjørn på attack? Du bestemmer. Nei, det gjør det faen!
En på... Nei, en på vårt lag livet, tror jeg. Nei, nei, det er ikke noen ganger. Jeg er bare glyft noen ganger, ok? Please, ikke. Se. Å nei, det er ingen som på lag, vårt lag livet. Å, fy faen. Kan man ikke gå Hanzo på attack? Faen. Han har teamet Colts-spillet til meg. Hva er det, Mohamed? Ingenting. Hva er galt? Jeg vet jo, du har Torbjørn, men faen. Ikke gå Torbjørn på disse. Faen, eller hvis du bare bygger opp... Reinhardt, bygg opp, hjelp skjoldet han sånn at han kan bare bygge opp turreten til å stå litt på venstre sin, du vet, det der rommet til venstre når vi kommer mot pointet. Jeg har pakket i dag, så... Jeg har spist for mye kebab. Jeg har faen spist for mye kebab i dag. Hva er det her, gubbe? Ja, mann. Bro, shift. Nei, mann, så er det det. Hvor mye kebab? Moment, hvor mange kebab-bygge har du kjøpt i dag? Tilsammen? I need healing. Jaaa, jeg spiller masse, det var fire, så fikk jeg én. I need healing. Men får ikke du mer healing av at jeg gjør dette? Nei, gutta, det går bra. Jeg har annet. Nei, var det du? Carl! Carl! Da var jeg jævlig. Take me back! Nei, Carl. Om du gjør det. Om du deler deg kjett. Fy faen. Om du gjør det. Jeg har tre helf. Nothing's gonna stop me now. Another one. Another one. Oh shit, another one. Oh shit, another one. Another one. Kan over meg! Ja, det har Reinhardt sett opp en... Mathias, alle! Ok, ikke svart. Ja? Ja, de har Bastion, Mercy og noen andre, jævlig. Junkrat, Mercy, Bastion. Ja, det er det som er problemet her. Det er fiksen da. Vent da. Tok ut Junkrat. Jeg busser. No, Bastion var one-hit. Åh! Oh, direct hit av Mayhem. Åh, sug deg selv. Åh, please, bare end deg. Kan du slutte med sug deg selv, greiene? Fy faen. Har du ikke noe annet å si? Gutta, se bak dere opp her. Oh my god. Jævla drittmoment. Moment, om du setter jævla turret på den jævla plattformen. Fy faen. Hvis du tar de svevende plattformene. Moment. Jeg mener, Mohamed, ikke engang prøv... No. Mohamed, nei! Mohamed! Hei! Hallo gutta, hva skjer? Mohamed, se bak deg. Mohamed, se bak deg. Se her da, planen min skal virke! En distraksjon! Let's go! Ja, det finner en distraksjon, det er du faen med. Jeg fikk en triple kill! Ok! Hva skjedde nå? Jeg så noe ut av Bastion. Det der var så jævla bra! Jeg distraherte så jævla tøtt min! Hva skjedde? Hva er dette? Tøkk meg bare. Du må være så sinte. Du, de er så sinte nå, jeg kødder ikke. For at det gikk Torbjørn på attack? Ja, de anlaget så jævla sinte, fy faen! Vent da, jeg skal stå og støye på deg, ass! Slepp på mannen! Jeg tenker bare... Åh, fy faen. Åh... Jeg har spist en ny kebab. Ja! Åh, det var for bra. Det er litt så mye kebab.